Hvis du bærer barndommen din med deg, vil du aldri bli eldre. Hva slags type barndom vil du tegne for småbarna dine? En som er omgitt av duppeditter og elektronikk? Du vet at de fortjener bedre enn det. Tiden endrer seg, men hvis vi reflekterer over vår egen barndom, tilbake på 90, 80, 70-tallet eller tidligere, innser vi at den var fylt med frihet og bevegelser gjennom leking, klatring og utforsking. I den hensikt er vi i Forest Kids Norway på et oppdrag siden 2012. Et oppdrag for å hjelpe alle barn å få tillit til å leke og utvikle sine naturlige evner. Et oppdrag for å utvikle deres avgjørende behov for utfordringer, motivasjon og ikke minst oppfylle deres personlige ambisjoner. Besøk vår nettside forestkidtoys.com i dag og begynn å tegne den barndommen som ditt barn fortjener.